Ja, mitt navn det er Per Johansen, ja, og jeg er skipper ombord i Brynbåten Skrava. Jeg har jobbet, kan jeg si, i Brynbåt Nord sånn cirka 2 år. Og har tidligere jobbet i Frøy og i Eidsvåg. Og nå så jobber jeg i Brynbåt Nord Lofoten, da. Her er en ny brynbåt som ble bygd i fjor, i 2021, på Ås Mekaniske Verksted. Det er et samarbeid mellom Brynbåt Nord og Ellingsen Seafood, og de er 50% hver i det rederiet her. Våres hverdag det er at vi leverer slakteklar fisk til slakteriet til Ellingsen på Skrova. Det er 5 ukedager, og utover det, hvis det er ledige stunder, så kjører vi for andre oppdrettere her i området. Den posisjonen her, det er den posisjonen som vi bruker egentlig når vi skal laste fisk, losse av fisk, avlus og gjøre alle operasjoner når det gjelder håndtering av fisk. Oppe her, der har vi oversikten over rommet der fisken kommer inn, og har full kontroll egentlig på alt av fiskens oppførsel i brunn. Dere er styrbord, og dere er babord. Her, det er to skjermene her. Det er skjermene som vi, som kan du si, som det pumpesystemet er på. Det er det sirkulasjonssystemet på babordsiden, på styrbordsiden mener jeg, og på babord. Dette er, kan du si, som vi bruker i forbindelse med lasting og lossing. Og dette er et system egentlig som er utarbeidet av Vik Elektro i sammen med Ås Mekaniske Verksted. Kan du si noe om laste og losse, hvordan det foregår ombord? Ja, lastinga da, der har vi to slanger, kan du si, som ligger på slangedekket her. Det ene slangen er til styrbordrommet, og ene slangen er til babord. De to slangene der, de blir lagt ut i merda, og så blir det kjørt, blir slangene vakuumert, og så blir pumpene i bryn, de blir kjørt ut, slik at fisken blir dratt inn i båten. Og det er en sånn veldig skånsom operasjon, for at det er rette røret som går nesten rett ned i rommet, slik at du slipper å få noe sånn krappe, sånn beng og sånt under lastinga. Så det er veldig skånsomt. Og vi har en sånn kapasitet egentlig på lastinga, ja, bortåt en par hundre tonn i timen legger vi på. Og så har vi som tellere fra Vintec, som egentlig teller all fisken inn, både på antall og på snittvekt. Og da får vi utslag, kan du si, på skjermen, hvor mye vi laster i timen, og likens hvor størrelsen på fisken. Og det er et veldig godt system, et nøyaktig system, som er utviklet av Vintec. Hvis dere ser bak her nå, så har vi sånn 3 kassetter. Det er et system som heter Skamic. Og det er et system egentlig som vi bruker når vi skal, hvis det blir for høye antall lus på fisken. Da pumper vi fisken ombord, og så kjører vi den opp på dere kassettene der. Og så blir det spylet på tur ut, og så går den videre i den renna der, og ned, og så ut på dekk. Og kapasiteten på hver sånn kasse, det er 50 tonn i timen. Så vi har en kapasitet da på 150 tonn, i og med at vi har 3 sånne kassetter.
sikkerhetsbemanningen ombord her. Det er 5 stykker, og vi har 1 lærling da, og vi er totalt bemanning på 6 stykker med lærling. Og vi har en turnus, det er at vi går 28 dager på og 28 dager fri. Og i den perioden som vi er ombord, så er vår arbeidsplass her.